utforskningen av verdensrommet jo drevet av akkurat det samme som drev de store oppdagerne I verdenshistorien. De som kartla landmassen, de som seilte verdenshavene, nemlig en vilje til å utforske det nye og det ukjente. Og så det gøy, og så kan det være med på å vekke interessen for realfag og andre problemstillinger som viktige for samfunnet vårt. Så gratulerer med 20-årsjubileum, og jeg ønsker dere lykke til med de neste 20 årene.